Hei, og velkommen til en splittet ny video på denne kanalen her. Jeg ville bare si beklager for at det ikke har vært så mange nye videoer nå i det siste. Og det på grunn av at jeg har hatt en del skole som jeg har vært nødt til å prioritere, pluss en del andre ting. Og så har jeg også i tillegg blitt syk om å ta antibiotika. Så ja, livet går ellers fint. Og derfor så vil vi bare si, følg oss på sosiale medier. For at der kan det mye lettere ta seg oppdatere ting, altså sånn, ja, det er mye lettere å legge ut oppdateringer om hva som skjer der, for å legge ut en ny video. Vi har Snapchat, Facebook og Instagram. Følg oss der. Der kan dere få se Snap, sånn som dette her. Vi skal også snart begynne å filme Trondheim 2. Så snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det!